Men Kitty Kielland syns ikke Hulda var fin nok. Det var før hun kjente henne. Kitty Kielland, han ville jo ha Arne Garborg selv. Og var veldig sjalu på Hulda når hun dro av gårde med han framfor nasen på henne. Men etter hvert så ble hun en veldig god venninne av Hulda Garborg. Hun møtte opp hjemme hos Hulda i Oslo, så hun bodde på hybel der mens Arne var på Nærbø og skrev Haugtussa. Kitty møtte opp hos Hulda og sa, jeg må hilse på deg. Og underforstått at vi må bli venner. Og det ble de etter hvert. Forunderlig. Så Kitty Kielland, hun gikk her i huset mange ganger, og Tilla Valstad forteller at det var veldig muntert å se hvordan de to damene slåss om Arnesen gunst.